Den her filmer litt for mye utover, jeg. Sånn. Men det er fint at du kjører først, jeg har noe å se på. Den bruker du når jeg stopper. Ja, nå har jeg sett deg enkle briller. Ja. De... Disse her var ikke så dyre, var 500 kroner. Fine at de har lufting på siden her. Ja. Så hvis du bygger sånn, hvis jeg bare gjør sånn, så blåser vinden tvers gjennom. Ja. Thank you.
Thank you.